Supermarket. Supermarked. Rimi. Matbutikken. Supermarked. Rimi. Matbutikken. Building. Bygning. Bygning. Bank. Banken. Bredden. Banken. Bredden. Café. Café. Caféen. Kaffebar. Café. Caféen. Kaffebar. Cinema. Kino. Kino. Movie theater. Kino. Kino. Gym. Treningsstudio. Helsestudio. Trimrom. Treningsstudio. Helsestudio. Trimrom. Hospital. Sykehus. Sykehus. Hotel. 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 Library. Bibliotek. Bibliotek. Museum. Museum. Museet. Museum. Museet. Post office. Postkontor. Postkontor. Restaurant. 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 School. Skole. Skole. Theater. Teater. Teatret. Teater. Teatret. University. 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 Car park. Parkeringsplass. Bilparkering. Parkeringsplass. Bilparkering. Park. Parken. Parken. Movie theater. Kino. Kino. To let. Hola. Hola. To live. Å leve. Å leve. Apartment. Leilighet. Leilighet. Flat. Flat. Leilighet. Flat. Leilighet. Chemists. Kjemikere. Apotek. Kjemikere. Apotek. Bookshop. Bokhandel. Bokhandel.
Art gallery. Kunstgalleri. Kunstgalleri. Gallery. Galleri. Altan. Galleri. Altan. Church. Kirke. Kirke. City hall. Rådhus. Rådhus. Dentists. Tannleger. Tannleger. Sports center. Sports center. Sports center. Police station. Politistasjon. Politistasjon. Pub. Puben. Kro. Puben. Kro. Shopping center. Kjøpesenter. Shopping center. Kjøpesenter. Shopping center. Zoo. Hyggelig. Dyrehage. Hyggelig. Dyrehage. Apartment building. Bygård. Boligblokk. Bygård. Boligblokk. For sale. Til salgs. Til salgs. Under offer. Under tilbud. Under tilbud. Bills. Regninger. Veksler. Notaene. Regninger. Veksler. Notaene. Castle. Slott. Slott. Palace. Slott. Palace. Slott. Palace. Barbers. Frisører. Barberere. Frisører. Barberere. Butchers. Slaktere. Slaktere. Department store. Varehus. Kjøpesenter. Varemagasin. Varehus. Kjøpesenter. Varemagasin. Gas station. Bensinstasjon. Bensinstasjon. Hairdressers. Frisører. Frisører. Market. Marked. Marked. Car wash. Bilvask. Bilvask. Apartment block. Boligblokk. Leilighetsblokk. Boligblokk. Leilighetsblokk. Nightclub. Nattklubb.
Nattklubb. Barbershop. Frisør. Frisørsalong. Frisør. Frisørsalong. Cathedral. Katedral. Katedral. Garage. Garasje. Bilverksted. Parkeringsgarasje. Garasje. Bilverksted. Parkeringsgarasje. Office block. Kontorblokk. Kontorbygg. Kontorblokk. Kontorbygg. Petrol station. Bensinstasjon. Bensinstasjon. Skyscraper. Skyskraper. Skyskraper. Town hall. Rådhus. Rådhus. Vets. Vess. Veterinærer. Vess. Veterinærer. Playground. Lekeplass. Skolegården. Lekeplass. Skolegården. Stadium. Stadion. Stadion. Town square. Torg. Torg. Disco. Disco. Diskotek. Disco. Diskotek. How much is a first-class stamp? Hvor mye koster et førsteklasses stempel? Hvor mye koster et førsteklasses stempel? Could I have a second-class stamp, please? Kan jeg få et annenrangs stempel, vær så snill? Kan jeg få et annenrangs stempel, vær så snill? I'd like an envelope, please. Jeg vil gjerne ha en konvolutt. Jeg vil gjerne ha en konvolutt. I'd like to send this to Colombia. Jeg vil gjerne sende dette til Colombia. Jeg vil gjerne sende dette til Colombia. How much will it cost to send this letter to China? Hvor mye vil det koste å sende dette brevet til Kina? Hvor mye vil det koste å sende dette brevet til Kina? Can you put it on the scales, please? Kan du legge den på vekten? Kan du sette den på vekten, vær så snill? Kan du legge den på vekten? Kan du sette den på vekten, vær så snill? I'd like to send this letter by special delivery. Jeg vil gjerne sende dette brevet med spesiallevering. Jeg vil gjerne sende dette brevet med spesiallevering. Where's the nearest postbox? Hvor er nærmeste postkasse? Hvor er nærmeste postkasse? I've come to collect a parcel. Jeg har kommet for å hente en pakke. Jeg har kommet for å hente en pakke. I'd like to pay this bill.
Jeg vil gjerne betale denne regningen. Jeg vil gjerne betale denne regningen. I'd like to send some money to Argentina. Jeg vil gjerne sende noen penger til Argentina. Jeg vil gjerne sende noen penger til Argentina. Letter. Bokstaven. Brev. Bokstaven. Brev. Envelope. Konvolutt. Konvolutt. Stamp. Stempel. Frimerke. Stempel. Stempel. Frimerke. Stempel. I'd like a haircut, please. Jeg vil gjerne ha en hårklipp, takk. Jeg vil gjerne ha en hårklipp, takk. Do I need to book? Må jeg bestille? Må jeg bestille? Are you able to see me now? Kan du se meg nå? Kan du se meg nå? Would you like me to wash it? Vil du at jeg skal vaske den? Vil du at jeg skal vaske den? What would you like? Hva vil du ha? Hva ønsker du? Hva vil du ha? Hva ønsker du? How would you like me to cut it? Hvordan vil du at jeg skal kutte den? Hvordan vil du at jeg skal kutte den? I'll leave it to you. Jeg overlater det til deg. Jeg overlater det til deg. I'd like a new style. Jeg vil gjerne ha en ny stil. Jeg vil gjerne ha en ny stil. Just a trim, please. Bare en trimming, takk. Bare en trim, vær så snill. Bare en trimming, takk. Bare en trim, vær så snill. How short would you like it? Hvor kort vil du ha den? Hvor kort vil du ha den? Not too short. Ikke for kort. Ikke for kort. Grade 3. Grad 3. Klasse 3. Grad 3. Klasse 3. Completely shaven. Helt barbert. Helt barbert. Do you have a parting? Har du en avsked? Har du en avsked? Square at the back, please. Firkant på baksiden, vær så snill. Firkantet bak, takk. Firkant på baksiden, vær så snill. Firkantet bak, takk. Tapered at the back, please. Avsmalnende bak, takk. Konisk på baksiden, vær så snill. Avsmalnende bak, takk. Konisk på baksiden, vær så snill. What color would you like? Hvilken farge vil du ha? Hvilken farge ønsker du? Hvilken farge vil du ha? Hvilken farge ønsker du?
Would you like it blow-dried? Vil du ha den føne? Vil du ha den føne? Could you trim my beard, please? Kan du trimme skjegget mitt, takk? Kan du trimme skjegget mitt, takk? Could you trim my mustache, please? Kan du trimme barten min, takk? Kan du trimme barten min, takk? Would you like anything on it? Vil du ha noe på den? Vil du ha noe på den? A little wax. Litt voks. Litt voks. Some hairspray. Litt hårspray. Litt hårspray. How much do I owe you? Hvor mye skylder jeg deg? Hvor mye skylder jeg deg? Barber. Frisør. Barberer. Frisør. Barberer. Hairdresser. Frisør. Frisør. Haircut. Hårklipp. Frisyren. Hårklipp. Frisyren. I'm looking for a flat. Jeg leter etter en leilighet. Jeg leter etter en leilighet. I only need a one-bedroom flat. Jeg trenger bare en ettromsleilighet. Jeg trenger bare en ettromsleilighet. Are you looking to buy or to rent? Ønsker du å kjøpe eller leie? Ønsker du å kjøpe eller leie? Which area are you thinking of? Hvilket område tenker du på? Hvilket område tenker du på? Something not too far from the city center. Noe ikke så langt fra sentrum. Noe ikke så langt fra sentrum. What's your budget? Hva er budsjettet ditt? Hva er budsjettet ditt? What price range are you thinking of? Hvilken prisklasse tenker du på? Hvilken prisklasse tenker du på? How many bedrooms do you want? Hvor mange soverom vil du ha? Hvor mange soverom vil du ha? It's got two bedrooms, a kitchen, a living room, and a bathroom. Den har to soverom, kjøkken, stue og bad. Den har to soverom, kjøkken, stue og bad. Are you looking for furnished or unfurnished accommodation? Ser du etter møblert eller umøblert bolig? Ser du etter møblert eller umøblert bolig? Do you want a modern or an old property? Vil du ha en moderne eller en gammel eiendom? Vil du ha en moderne eller en gammel eiendom? Do you want a garden? Vil du ha hage? Vil du ha hage? Are you a cash buyer or will you need a mortgage?
du kontantkjøper eller trenger du et boliglån? Du kontantkjøper eller trenger du et boliglån? How much is the rent? Hvor mye leien? Hvor mye leien? What's the asking price? Hva prisantydningen? Hva prisantydningen? Is the price negotiable? Prisen omsettelig? Kan det forhandles om prisen? Prisen omsettelig? Kan det forhandles om prisen? Are there any parks nearby? Det noen parker i nærheten? Det noen parker i nærheten? How far is it from the nearest station? Hvor langt det fra nærmeste stasjon? Hvor langt det fra nærmeste stasjon? What are the car parking arrangements? Hva parkeringsordningen? Hvordan parkeringsforholdene? Hva parkeringsordningen? Hvordan parkeringsforholdene? It's on the second floor. Det i andre etasje. Det i andre etasje. Are pets allowed? Kjæledyr tillatt? Kjæledyr tillatt? I'd like to have a look at this property. Jeg vil gjerne ta en titt på denne eiendommen. Jeg vil gjerne ta en titt på denne eiendommen. When would you be available to view the property? Når vil du være tilgjengelig for å se eiendommen? Når vil du være tilgjengelig for å se eiendommen? There's a deposit of 1 month's rent. Det et depositum på en måneds leie. Det et depositum på en måneds leie. It's not what I'm looking for. Det ikke det jeg ser etter. Det ikke det jeg ser etter. I'd like to make an offer. Jeg vil gjerne gi et tilbud. Jeg vil gjerne legge inn et bud. Jeg vil gjerne gi et tilbud. Jeg vil gjerne legge inn et bud. Sold. Sold. Selges. Sold. Selges. To rent. Å leie. Å leie. To move out. Å flytte ut. Å flytte ut. Neighborhood. Nabolag. Nabolag. Pocket money. Lommepenger. Lommepenger. Accommodations. Overnattingssteder. Innkvartering. Accommodations. Overnattingssteder. Innkvartering. Accommodations. Rent. Husleie. Leie. Husleie. Leie. Cottage. Hytte. Hytte. Farmhouse.
Våningshus. Våningshus. Bakery. Bakeri. Bakeri. Charity shop. Veldedighetsbutikk. Veldedighetsbutikk. Pharmacy. Apotek. Farmasi. Apotek. Farmasi. Clothes shop. Klesbutikk. Klesbutikk. Estate agents. Eiendomsmeglere. Eiendomsmeglere. Gift shop. Gavebutikk. Gavebutikk. Greengrocers. Grønnsakshandlere. Grønnsakshandlere. Newsagents. Kiosker. Kiosker. Retirement home. Aldershjem. Aldershjem. Tailors. Skredere. Skredere. Drugstore. Apotek. Apotek. Farmer's market. Bondens marked. Bondens marked. Structure. Struktur. Struktur. Internet café. Internet café. Internet café. Bar. Baren. Stang. Baren. Stang. Block of flats. Boligblokk. Boligblokk. Country house. Herregård. Hus på landet. Herregård. Hus på landet. Concert hall. Konsertsal. Konserthus. Konsertsal. Konserthus. Fire station. Brannstasjon. Brannstasjon. Leisure center. Fritidssenter. Fritidssenter. Mosque. Moské. Moskeen. Moské. Moskeen. Skate park. Skatepark. Skatepark. Funeral home. Begravelsesbyrå. Begravelsesbyrå. Tomb. Gravkammer. Grav. Gravkammer. Grav. Courthouse. Tinghus. Tinghus.
Facility. Anlegg. Anlegg. To move in. Å flytte inn. Å flytte inn. Resident. Bosatt. Fastboende. Beboer. Bosatt. Fastboende. Beboer. Housing. Bolig. Kabinett. Huset. Bolig. Kabinett. Huset. House. Huset. Hus. Huset. Hus. Villa. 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 Caravan. Campingvogn. Campingvogn. Hut. Hytta. Hytta. Beauty salon. Skjønnhetssalong. Skjønnhetssalong. DIY store. Dibutikk. Gjør det selvbutikk. Dibutikk. Gjør det selvbutikk. Care home. Omsorgsbolig. Pleiehjem. Omsorgsbolig. Pleiehjem. Dress shop. Kjolebutikk. Kjolebutikk. Dry cleaners. Renserier. Renserier. Arena. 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 Florists. Blomsterhandlere. Blomsterhandlere. Garden center. Hagesenter. Hagesenter. General store. Landhandel. Landhandel. Hardware shop. Jernvarehandel. Jernvarehandel. Kiosk. Kiosk. Utstillingsbod. Kiosk. Utstillingsbod. Shoe shop. Skobutikk. Skobutikk. Stationers. Skrivesaker. Stasjonærer. Papirhandlere. Skrivesaker. Stasjonærer. Papirhandlere. Brewery. Bryggeri. Bryggeri. Tattoo parlor. Tatoveringssalong. Tatoveringssalong. Toy shop. Leketøysbutikk. Leketøysbutikk. Auction house. Auksjonshus. Auksjonshus.
Tower block. Høyhus. Høyblokk. Høyhus. Høyblokk. Bowling alley. Bowlinghall. Bowlinghall. Cemetery. Gravplass. Kirkegård. Gravplass. Kirkegård. Marketplace. Markedsplass. Markedet. Markedsplass. Markedet. Orphanage. Barnehjem. Barnehjem. Graveyard. Gravplass. Kirkegård. Gravplass. Kirkegård. Nursing home. Sykehjem. Sykehjem. Casino. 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 Landlord. Utleier. Huseier. Husverten. Utleier. Huseier. Husverten. Tenant. Leietaker. Leietaker. Lease. Leie. Leieavtale. Leie. Leieavtale. To evict. Å kaste ut. Å kaste ut. Housemate. Huskamerat. Samboer. Huskamerat. Samboer. Bankruptcy. Konkurs. Konkurs. Repayment. Tilbakebetaling. Nedbetaling. Tilbakebetaling. Nedbetaling. Cashback. Cashback. Penger tilbake. Cashback. Penger tilbake. Semi-detached house. Tomannsbolig. Tomannsbolig. Detached house. Enebolig. Enebolig. Bungalow. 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 Mansion. Herskapshus. Herskapshus. Manor. Herregård. Herregård. Igloo. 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 Fishmongers. Fiskehandlere. Fiskehandlere. Laundrette. Vaskeri. Vaskeri. Off-license. Uten lisens. Uten lisens.
Liquor store. Vinmonopol. Vinmonopol. Showroom. Showroom. Utstillingslokale. Showroom. Utstillingslokale. Refinery. Raffineri. Raffineri. Betting shop. Tippebutikk. Bettingbutikk. Tippebutikk. Bettingbutikk. Tobacconist. Tobaksforhandler. Tobaksforretning. Tobaksforhandler. Tobaksforretning. Synagogue. Synagoge. Synagoge. Auditorium. Salen. Sal. Salen. Sal. Hospice. Hospits. Hospice. Hospits. Hospice. Planetarium. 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 Residency. Residensplikt. Bosted. Oppholdstillatelse. Residensplikt. Bosted. Oppholdstillatelse. Sublease. Sublease. Fremleie. Sublease. Fremleie. Leaseholder. Leietaker. Forpakter. Leietaker. Forpakter. Eviction. Utkastelse. Utkastelse. Arrears. Etterskuddsvis. Restanse. Etterskuddsvis. Restanse. Down payment. Forskuddsbetaling. Nedbetaling. Forskuddsbetaling. Nedbetaling. To insure. For å forsikre. For å forsikre. Sublet. Fremleie. Fremleie. Lodger. Leieboer. Losgjerende. Leieboer. Losgjerende. Squatter. Husokkupant. Husokkupant. To defund. Å avskaffe. Å defund. Å definansiere. Å avskaffe. Å defund. Å definansiere. Treasurer. Kasserer. Kasserer. Collateral. Panthet. Sikkerhetsstillelse. Sikkerhet. Panthet. Sikkerhetsstillelse. Sikkerhet. Contingency. Beredskap.
Alternative. Beredskap. Alternative. Terraced house. Rekkehus. Rekkehus. Yurt. Land. Yurte. Land. Yurte.